ingen lager ibland som man må. Og på peisen har vi alle vært og sånt. Det jul igjen og aldri får jeg nok. Og Maria, det du gjorde gjør meg godt. Takk Gud for at du ikke tok abort. Det går i elden, hundre gaver bort. Og flyestang hendene fulle av gritt og julesang. Nisse, du... Vill du vifta på dig? Jag har nått en mycket lomma. Jag har ju bäder inte.